Дрон! Her vi har bygd leiren, så var det absolutt ingenting. Helt vanlig polsk skogholt. Ikke strøm, ikke vann, ingen infrastruktur overhodet. For å måtte bygge leiren så har vi hugget 75 000 trær. Vi har måttet planere hele området ganske nitidig. Vi har gravd ned 27 kilometer med rør. Vi har støpt 18,5 mål med betongplate. Så det er en ganske massiv innsats som har blitt lagt ned for at vi i det hele tatt skulle kunne begynne å bygge her. Ja, jeg skal hatt på setebeltet. Det er sikkert noen som fyrer seg på det, ja. I leiren her så vil det være plass til et betydelig antall mennesker. Stort volum, selv i norsk skala. Men det er jo rett og slett for å kunne huse en stor org med instruktører, samtidig som vi skal huse et stort antall ukrainske soldater. Mange 100 meter med skyttergrava. Det er bygd et eget urbant treningssenter som skal replikere en ukrainsk landsby. Det er 5 skytebaner, så vi kan trene mange 100 samtidig. Hele hoveddelen her er at vi skal tilby trening som de har behov for. Så det skal være en fleksibel treningsorganisasjon som kan motta treningsbehov fra Ukraina og gjennomføre det her. Nå har vi primært fokusert på leder- og instruktørutdanning sammen med infanteriutdanning, for det er det som har vært behovet deres. Jeg kjenner jo på en følelse av stolthet når man blir satt til å gjøre en oppgave du vet at du kan løse på en god måte. Jeg føler meg også privilegert som har lov til å ha med de flinke folka jeg har med på dette oppdraget. Og vi er i stand til å få bygd denne leiren på den ekstremt korte tiden vi har til disp, og at vi oppnår et så godt produkt som vil kunne være med å gi en god operativ effekt i Ukraina. Ukrainerne står i en utrolig vanskelig situasjon nå. De har treningssentre som er et mål i russernes øyne. Så det å drive trening inne i Ukraina akkurat nå er en stor utfordring. Så det har muligheten til å komme hit til Camp Youngsborg, som ligger nært Ukraina, trene, få tilgang på treningsutstyr, uniformer, våpen, få de forutsetningene de trenger for å vinne den krigen, og drepe så mange russere som mulig. Get lower than the trench. Be ready for any threats inside of the trench system. Vi er en gjeng fra Telemark bataljon som driver på med opptrening av ukrainske soldater og ukrainske lagførere. Vi gir dem et 51 dagers kurs i grunnleggende soldatferdigheter og ledelse. And remember, number 1 man always keeps his rifle up. Ми приймаємо досвід в норвезьких інструкторів, їхнього плану навчань, їхньої методики навчань. І самі передаємо свій власний новий бойовий досвід норвезьким інструкторам для того, щоб запровадити правильну систему підготовки сучасної війни. Vi får mye lærdommer, spesielt med UAS-system, droner, ubemannet system, så har de veldig mye å lære oss.
Og der får vi tett dialog med ukrainske eksperter, så tar vi med det hjem igjen og tilpasser det til norsk kontekst. Vi jobber med utvikling på flere områder. Vi samarbeider tett med ukrainske instruktører som har fersk informasjon fra stridsfeltet i Ukraina. I tillegg så har vi en dronelab som jobber tett med relevante fagmyndigheter i Norge for å implementere UAS-utdanningen på en så realistisk måte som mulig. Så her driver vi med 3D-print av ulike deler for å lage droppmekanismer til å slippe ulike typer ammunisjon fra droner. I tillegg så har vi en mer teknisk lab som jobber med å opprettholde stridsutholdenheten til dronene, vanlige reparasjoner, i tillegg til å lage tekniske komponenter som vi kan bruke i dronene for å simulere stridsfeltet på en så god måte som mulig. Vi har ganske fritt spillerom til å kunne utforske og utvikle oss, og det vil kunne bidra til at vi raskere kan implementere det her i den norske strukturen i tillegg. Своё жилье должны покидать! Что это такое? Кожен, хто має бойовий досвід і може приєднатися до оборони України, повинен негайно прибути до відповідних центрів комплектації. Це наше звернення до світу. Це може бути нашим останнім зверненням. В нас, можливо, залишились лічні дні або години. De kjemper mot en av de verste diktaturene og undertrykkende regimene i hele Europa, som utgjør en trussel mot oss alle. Og at Ukraina tar den kampen på våre vegne betyr ufattelig mye for oss. De bildene vi ser hver dag på YouTube og andre plasser fra kampene i Ukraina, for oss som soldater, krever det ikke mye fantasi for å se norske byer skutt i ruiner, så vi har den dypeste respekt og takknemlighet for at de står opp for friheten. Перше за Україну, а во-вторых, саме більше за свою сім'ю. Тому що те, що вони робили там, де вони вже наскільки зайняли нас, окупірували, то я не хочу, щоб воно перейшло, наприклад, до моєї родини. Все. Forholdet mellom instruktørene våre og de ukrainske soldatene blir veldig tett til på den tiden vi er sammen. Det er kameratskap. Man blir forholdsvis godt kjent med hverandre. Så man blir knyttet til dem på et menneskelig, personlig plan. Vi vet hva de skal tilbake til, og vi vet at mange av dem kommer til å dø. For meg personlig så er det på en måte troa på at den treningen vi gir dem her kan bidra til å redde livet deres når de kommer hjem. At vi gir dem best mulig mulighet for å ta vare på seg selv og ta vare på sine kamerater hjemme i Ukraina.